Vet du at du spiser, inhalerer og drikker 5 gram mikroplast i løpet av en uke? Det er vekten av et bankkort i plast. Hvor kommer alt dette fra? Mikroplast finnes i sjøvann, fisk, salt, øl og skalder. Hva med drikkevann? Mikroplast finnes i 83% av vann fra springen og 93% av prøvene på flaskevann. Fra studien utført av den ideelle journalistiske organisasjonen NorMedia. I kroppen din frigjør mikroplast farlige giftige stoffer som sakte ødelegger deg. Vi har så forurenset planeten at vi spiser vårt eget søppel, og signerer dermed en dom for oss selv og barna våre. I dag angår plastproblemet alle, men det er umulig å løse det i det eksisterende forbrukerformatet. Men vi kan forandre alt. Bli med på forumet Global krise. Vi er mennesker. Vi vil leve. 7. mai 2022. Og sammen skal vi forandre verden.